Det er så gøy med noe man ikke har smakt før. Herregud. Det var veldig godt. For en makseksplosjon. Det skjer å si. Det var jo det. Det var utrolig godt. Jeg kjører på en. Fy fader. Kunne bare spist dette. Seriøst. Var det seriøst så godt, Martine? Forretten. Seriøst. Det beste jeg har smakt. Noensinne? Ja. Men når dere skulle gjette i kveld, på mat. Hva gjettet dere? Jeg gjettet soufflé. For du sa du var litt sånn avansert. Det er litt sånn unconscious greier, for han har hørt at du er veldig avhengig av soufflør. Så stemmer det. Det sitter en soufflør under bordet. Den var veldig bra, Erik. Soufflør. Du har noe. Ja, det er sånn veldig pappahumor, altså. Det er upopulært. Det er ikke inn, altså. Sånn mellom oss, hva synes du om Eriks humor, Martine? Perfekt. Du verden, du venn. Helt innertid. Ja. Jeg må gå til kjøkkenet og lage hovedrett. Ja. Så må dere holde stemningen oppe. Vi spiser litt til, vi. Gjør det, da. Skål. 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 Skål.